Hvem eye-share? Jo, eye-share programvareselskap som utvikler programvare for godkjenningsflyt fra du skal bestille noe til du skal betale. Programvaren utvikles I Stavanger, og vi stolte av å fortelle at vi har mer enn 400 kunder med brukere I 47 land. I dag så har vi kontorer I Stavanger, I Oslo og I Singapore. Vår inspirasjon ligger I å videreutvikle vår programvare I forhold til teknologi, trender og naturligvis kunden sine behov. Sammen med våre kunder så har vi I dag en moderne, effektiv løsning som integrert til en rekke regnskap og innkjøpssystemer. Vi stolte av å ha levert vekst I en årrekke, og vi ambisiøse for fremtiden. Vi ønsker oss flere kunder med nye utfordringer og nye muligheter, og vår kompetanse ligger I kombinasjonen av teknologi og business. Og det vår oppgave å vite hva morgendagen bringer. Og det også vår oppgave å forstå kunden sine behov, før de forstår det selv. eye-share består av et sterkt team, hvor samarbeid, innovasjon, respekt og lidenskap våre verdier. Og I sammen så skaper vi eye-share sin fremtid.